Ja, senere var årets første treningskamp. Eller kanskje årets siste. Årets siste. 7-2 mot MK. Hva ja. Fikk du ut av dette? Nei, vi får en gjennomkjøring fysisk. Mer eller mindre 45 minutter på alle. Vi visste at det er, liksom, det er tett og jevnt i første omgang. Det er litt vanskeligere. De er litt mer på. Og så gjør vi ganske mye bytter. Og så får vi full valuta i andre omgang. Da synes jeg vi straffer de når vi skal straffe de. Og skårer en del fine mål. Og så, ja. Jeg er godt fornøyd med gjennomkjøringen. Det er mange som får prøve seg i dag. Ja, ja, alle er jo innpå. Og jeg skulle gjerne hatt flere også, liksom i sving, fordi vi mangler mye forsvarsspillere. Men de som spilte full kamp tålte det, og de som spilte 70 klarer det, så får vi heller bare justere belastningen i trening. Så går det fint. Det er også noen nye fjes som er innom i dag og, ja. Og prøver seg. Får du noe svar ut av en sånn kamp som dette her? Ja, jeg får jo svar på det som går på typer og hvem er... Altså, vi har jo sett fra før, og så får du forsterket inntrykk av det du har sett. Og så handler det litt om behov og når vi ønsker å ta beslutningene, må vi ta beslutningene nå, eller kan vi vente litt? Det er liksom mange, mange ting som ligger i lufta, men jeg synes mange av de som var her i dag ja, gir meg et positivt inntrykk, og så handler det litt om totalkabalen sånn til syvende og sist. Jeg snakket med noen av spillerne bak ryggen din her i dag. De sier at det er så forferdelig tøft på treningen for tiden. Det er beinhardt. Vi kommer til å komme i vanvittig god form, sier de. Ja, det håper jeg. Jeg håper at de ser sånn på det. At det er jo det vi ønsker, og det er det vi har fokus på. At de også skjønner hvorfor vi legger så mye potten nå i desember. Nå skal de ha et eget program gjennom jula, og så må de jo følge opp det. Hvis ikke, så er jo dette litt waste of time. Så de må jo sørge for at juleprogrammet blir fulgt, og så skal vi gradvis trene riktig utover vinteren. Og da håper jeg at vi er i så god form at vi i alle fall er det best trente laget. Hvordan følger spillerne responderer på det hardkjøret de er inne i akkurat nå? Nei, men de legger masse i potten, og det er godt å se. Og så har vi fremdeles en veldig god jobb å gjøre med tanke på å bevisstgjøre spillerne ut. Altså, lære spillerne opp å forstå hvorfor og hvordan de skal gjøre ting for å holde form og bli bedre form, og sterkere rett og slett. Så vi kjører på. Det er gøy. Det kan være dette går bra. Vi krysser fingrene. Nei, det er bra det. Det skal bli bra.